som funksjon av x, den var lik 0,75x pluss 150 pluss 85.000 delt på x. Og når jeg plotter den der, så kan jeg ikke nøye meg bare med 2-3 punkt. Jeg må lage en litt større verditabell, og da får jeg noe sånn som det her. Da skriver jeg her P E K av x som funksjon av x. Det der er sikkert noe dere ikke har sett før. Vi ser at den grafen der, den vil jeg skal begynne her på 500, og så skal den gå derifra til 600. Og så ser jeg igjen at jeg må viske litt. Og så 700, og så 800, og 900. Hvis de skulle ha begynt på null her, så hadde grafen min kommet langt over tavla. Derfor så har jeg liksom, men her er det ikke noe spennende som skjer da, fordi at grafen min, den ser omtrent sånn ut. Skal jeg plotte den da? 100, 200, 300, 400 og 500. Og den ser cirka, skal vi se, det her er igjen veldig cirka da, siden det er der har vi T E K av x. Den ser cirka sånn ut. Og her ser du at jeg har komprimert y-aksen, fordi at han vil aldri leve sitt liv her under gjennomsnittskostnaden per mobiltelefon. Så det er lurt å gjøre det på den måten der, og jeg skal hjelpe dere med sånne ting når vi gjør det i øvingene, og også når vi kanskje gjør det ellers. Og nå spør jeg spørsmålet. For å få minst mulig kostnad per mobiltelefon, hvor mange mobiltelefoner må vi selge da? For å få minst mulig kostnad per mobiltelefon, hvor mange mobiltelefoner må vi selge da? Da må vi selge cirka, ja. Cirka, på punktet her, da er x tilnærmet lik 335. Og hvor mye da er den gjennomsnittlige kostnaden per mobiltelefon for ekspert storsenter? Hva er kostnaden per mobiltelefon da? Sånn cirka. Cirka 650, ja. Skal vi se hva vi har her da, bare for å ha det konsistent. Ja, cirka 650. Det er vanskelig å si at det er 655 da, man har vært litt mer presis. Så har jeg sett det her, at det her er 655. Og det er det punktet der. Så hvis de selger 335 mobiltelefoner, da vil den totale kostnaden, eller snittkostnaden for hver mobiltelefon, være 655 kroner. Nå skal vi gjøre noe ekstremt viktig, og det her står ikke veldig eksplisitt i hvert fall i oppgaven. Så helt øverst på side 117, der har vi litt plass, så skriv dette her øverst på side 117. Dette er en oversikt som ikke står, og det er ekstremt viktig det vi nå skal gjøre. Nå skal vi bare skrive en oversikt.
Punkt 1. For å minimere enhetskostnaden, total enhetskostnad, selg 335 mobiltelefoner. Altså, selg 335 mobil-TLF. Det er når vi skal for enhver pris ha, eller ha minst mulig kostnad per mobiltelefon. Sant? Det har vi gjort nå. La oss gå tilbake på det eksempelet her som vi så på litt tidligere. For det vi fant tidligere for den bedriften, for ekspertbutikken vår, var det at når vi ser på den totale resultatet, altså for tjenesten, for å maksimere, det skrives ikke sånn på norsk da, maksimere totalt resultat, hvor mange mobiltelefoner skal vi da selge for å tjene mest mulig penger? 760, ja. Selg 760 mobil TLF for å maksimere det TR max da, om du vil. For å maksimere TR. Og nå kommer det store spørsmålet. For hva er det dere vil? Hvis dere er sjef for den butikken her, og dere er butikksjef, vil dere for enhver pris minimere enhetskostnaden for å få minst mulig kostnad? Er det det viktigste for dere? Eller vil dere ha mest mulig inntekt? Mest mulig inntekt, ja. Og da er spørsmålet, er minimal kostnad, er det sammenfallende med maksimal inntekt? Er total enhetskostnad min sammenfallende med totalt resultat max? Spørsmålstegn. Ja eller nei? Dere som er økonomer, dette her er ekstremt viktig. Det er ikke alltid sånn at du for enhver pris bare skal ha kostnaden så lav som overhodet mulig. Det er ikke alltid det er det lureste. Du skal ikke på død og liv minimere kostnaden for enhver pris, skal det å si. Det er ikke alltid det lureste. For dere ønsker som regel, for dere er noen businessfolk regner jeg med, det er totale resultatet dere ønsker å maksimere.
Og hvis det det dere ønsker å få maks mulig resultat, altså mest mulig penger, da må dere selge 760 mobiltelefoner. Men du ser, for å få minst mulig kostnad per mobiltelefon, det inntreffer dersom vi selger 335 mobiltelefoner, da har vi minst kostnad per mobiltelefon. Men det ikke så interessant det, egentlig. For vi ønsker å tjene mest mulig penger og ha mest mulig resultat. Så punktet som maksimerer resultatet, 760 mobiltelefoner, det ikke sammenfallende med det punktet som minimerer enhetskostnaden, 335. Det ikke samme punktet. Men vi bryr oss ikke om dette, for vi vil maksimere resultatet, og da selger vi 760. Så en naiv konklusjon ville ha vært, altså skulle jeg si en dårlig økonom vil si da at ok, det her gir minst enhetskostnad. Ok, da jeg vil ha minst mulig kostnad, og for da tjener jeg mest mulig penger. Ok, da selger jeg 335 mobiltelefoner. Feil. Det feil. Det feil å tro da at ok, når kostnaden minimal, da tjener jeg mest mulig penger. Det feil. Jeg tjener mest mulig penger i og maksimerer resultatet mitt, profitten min, inntekten min, dersom vi selger 760 mobiltelefoner. Kan vi finne fram hvor mye kostnader blir ved bedriften selger 760 mobiltelefoner? Ja, det stemmer. Jeg kan gjenta det så vi hører det. Og da, la oss si at vi selger da 760 mobiltelefoner. Og da kan vi spørre spørsmålet, hvor mye tjener da ekspert på det? Jo, da går vi dit opp, for der har vi toppunktet. Det foregår her, da har vi på toppen, da har vi maks profit. Da har vi på toppen av fjellet. Og hvor mye penger tjener de da? Jo, litt under 600 000 ser du, og det er cirka 580 000. Så de tjener over en halv million i ren inntekt. Da har de betalt alle utgiftene sine, de har betalt sosiale kostnader, de har betalt husleie, de har betalt annonseringer i aviser, og de står igjen med nesten over en halv million. Så det bare å glede seg til neste år, når iPhone 6 kommer. Så her har vi faktisk løst dette her grafisk ved å sett både hvor mange mobiltelefoner vi skal selge, som best for å maksimere resultatet. Og vi har også ved hjelp av grafen sett hvor mye tjener de i det optimumpunktet, i det makspunktet. Og vi har løst det her grafisk. Så hvis vi går på øvingsoppgaver, hadde vi en sånn tilsvarende oppgave der. Hvis vi ser helt, nå trenger dere ikke ta opp den da, men jeg tror det var den oppgaven som hadde med oppgave 5, som hadde med kostnader å gjøre, i forbindelse med en bedrift som lager såpe og blender og Solidox og så videre. Så et av spørsmålene der, tror du oppgave 5, K, hva det? Så stod det følgende spørsmål, oppgave 5K tror jeg det var. Er minimum gjennomsnittskostnad og resultat optimum, altså maksimum resultat, sammenfallende? Og det spørsmålet vet vi svaret på nå. Nei, de ikke sammenfallende. Generelt så ikke disse her sammenfallende. Det kan være en ekstrem tilfeldighet som gjør at de kan være sammenfallende. Det kan skje, men det har jeg aldri opplevd. Men generelt så er det her ikke sammenfallende, og definitivt ikke tilfelle her heller. Så som sagt, det er ikke vits å for enhver pris bare minimere enhetskostnaden, og tro at noen av den er minimal, så tjener jeg mest mulig penger. Det er feil. Det er feil. Du tjener mest mulig penger når du maksimerer resultatet.
Og resultatet er inntekt minus kostnad. Da tjener du mest mulig penger. Enig? Nå begynner vi å skjønne at vi vil bli businessfolk når vi blir stor. Og det er skikkelig dumt å gjøre feil her, for da blir det ikke så mye penger i kassa til slutt, men her blir det penger i kassa, over en halv million. Ja, spørsmål? Ja, det som spør da, om du vil også regulere dette her på grunn av konkurransen i markedet, det kan du si. Så det er litt idealisert dette her, men hvis vi forstår det enkle idealiserte, så det er enklere i neste omgang å trekke inn sånne faktorer som du sier, som gjør at vi justerer tallene litt. Det har du helt rett i, for det er konkurranse i markedet, og så er det ikke sikkert at det kommer så mange kunder, eller at vi får for mange kunder. Men for mange kunder gjør det bare et luksusproblem, for da kan vi bare si det at nei, nå har vi stoppet salget eller et eller annet sånt. Men du har helt rett, det her er en litt idealisert situasjon der vi ikke tar hensyn til alle effekter, som for eksempel konkurranse og så videre. Men hvis vi forstår den idealiserte situasjonen og forstår prinsippet, så er steget å ta med sånne reelle effekter som du sier, konkurransesituasjon og så videre, mye lettere. Så det er et bra spørsmål. Da går vi på side 118. Side 118 i kompendiet. Der skal vi gjøre en konkret oppgave. Teorien er litt vanskelig, så jeg tror vi går rett på et eksempel. Fordi at det er mye enklere å forstå, og når vi forstår det eksempelet, så forstår vi også teorien. Er det noen av dere som har kjørt drosje noen gang? Er det noen som kjørt drosje? To stykker, tre. Ok, skal vi ta et eksempel. Er noen av dere som har hørt om en funksjon som heter nyttefunksjon? Har dere hørt om nyttefunksjon i faget? Nei, mikroøkonomi, for det tror dere skal ha neste år, sannsynligvis. Så har dere ikke hørt om. Men da kan vi tjuvstarte på det allerede nå. Og hvis vi ser på navnet, nyttefunksjon, hva tror du en nyttefunksjon gir et mål på? Hva tror dere nyttefunksjonen gir et mål på? La oss bare lese oppgaver slik at vi satt oss inn i det. Du har fått jobb hos Molde Taxisentral. Du skal jobbe en lang helg, fredag, lørdag og søndag, det vil si tre dager. Føringen du har fått fra din arbeidsgiver for denne arbeidshelgen er at de samlede konsumutgiftene skal være begrenset til maksimum M kroner. Og det er litt abstrakt av, siden jeg bruker bare betegnelse på det her i stedet for eksakte tall, men vi skal bruke M lik 1200 kroner etter hvert, og jeg har lyst til å koke ned og ta med litt konkrete verdier på det her, for det ikke blir veldig abstrakt når vi har bare symboler for det. Maksimum M lik 1200 kroner. Konsumutgiften, altså 1200 kroner, skal dekke både bensin- og matutgifter for den helgen. Og la altså P være prisen på literprisen på bensin. Og den literprisen, den skal vi ha, bare anta at den er 10 kroner. Det var kanskje ganske billig, men bare for å ha enkle tall å regne med. Og Y er prisen på en pølsemeny på Narvesen, som du må ha, og den koster 40 kroner. Budsjettligninga blir dermed
Og nå skal vi se hvordan vi skal løse den her sammen. Og da går vi her, eksempel. Side 118. Og nå ser du hva jeg vil ha gjort. Jeg vil ha sagt sånn, P av X er lik pris på bensin. Pris på bensin. Og så tror jeg vi vil skrive på hva tallet er i bakgrunnen her, for at hvis vi har tall så blir det enklere å forstå. Og prisen på bensin, det er altså 10 nok liter. Skriv gjerne det på side 118, og skriv det inn på 284. Skriv gjerne det her inn på 284. For da er det enklere å forstå. Det blir oppgitt senere i oppgaven, men la oss bare skrive det her. Og PY er lik pris på pølsemeny. Og det er altså 40 kroner. Se det her på enheten. Vi vet jo alle hva bensinprisen er per liter. Enheter, så betyr det at når det er det vi betaler er kroner, men per liter, så er enheten da i kjelleren når det er per etter andre. Så her, 10 kroner literen, det betyr matematisk 10 nok delt på liter. Så hvis vi da kjøper 5 liter bensin, skal jeg vise dere hvordan det fungerer. Vi kan ta det senere kanskje da, men bare ta det nå. Hvis vi kjøper 5 liter bensin, så kjøper vi 5 liter bensin, og så ganger vi det med 10 kroner per liter. Hva skal vi stå igjen med da? Hvis vi fyller 5 liter bensin på bilen vår, og det koster 10 kroner literen, så ganger vi med 5 liter, og man der er liter i kjelleren, og det vi skal betale, står vi an med kroner. Ser dere også at enhetene, hvor viktig det er, det må gå opp? Så det med enhetsmessig, så kan vi si det at det vi betaler er antall liter gange enhetsprisen. Så enhetsmessig så må det også gå opp. Kjøp dere den. Og det her skal vi gjøre et lite nummer ut av i en oppgave her nå. Men la oss prøve her videre og se på budsjettligninga. Den er at hvis du kjøper x antall prisen på literen din her, og så ganger vi med x, og hva tror dere da x er? X er antall liter bensin i løpet av en helga. Pluss, og så koster pølsemenyen 40 kroner. Altså den her. Den var 10 nok per liter. Og den her, den var 40 nok per pølsemeny. Og det er jo per pølsemeny, det er bare stykk, og det er enhet. Det har ingen enhet da. Derfor så blir det bare nok der. Her er det per liter, og her er det 40 kroner per meny. Men per meny er bare stykk. Og da er det ikke noen enhet der. Og så ganger vi det med Y hvis vi kjøper Y-pølsemenyer i løpet av en helg. Og det skal være mindre enn eller lik et maksimumbeløp. Og det maksimumbeløpet var 1200 kroner.
Skriv gjerne det på 289 her nå, hvis dere vil. Det står jo for så vidt her. Man har et nyttig funksjon. Den et mål på hvor stor nytte vi har av to goder. Gode 1 og gode 2, eller flere goder om vi har det. Så er nyttig funksjon stor, så har vi stor nytte av godene våre. En nyttig funksjon liten, så har vi liten nytte av godene våre. Så det her skal dere lære mer om i 200 mikroøkonomi. Og det altså et mål på hvor stor nytte du har av den ene goden kontra den andre. Hvor kommer den funksjonen derfra? Det er ikke lett å si noe generelt om. Men igjen så er det sånn som vi har sagt før, at vi kan modellere virkeligheten basert på litt erfaring, basert på gamle data. Så får vi en funksjon som beskriver nytten vår. Og det er en egen business, og det er nesten et eget fag. Og det skal dere lære mer om i makroøkonomi, mikroøkonomi. Og nå skal vi bare ta den funksjonen her for gitt. Gitt at dette er faktisk et mål på hvor mye nytte vi har av bensin og pølser i løpet av en helg. For vi må jo ha begge deler, bilen må jo gå, vi skal jo kjøre drosje. Og mat må vi jo ha, for vi skal jo overleve helga. Det er de to godene vi har, gode 1 og gode 2. Og da er det her, har vi funnet ut da, at det her er et mål på nytten vår, og vi skal ikke gå inn på hvor den her kommer fra. Da bare refererer til faget mikroøkonomi. Men gitt at det der faktisk gjenspiller hvor stor nytte vi har av bensin og pølse i løpet av en drosjehelg, så skal vi se hvordan konsekvenser det får i forhold til hvor mye pølse, hvor mye bensin og hvor mye pølse skal vi kjøpe og fordele de 1200 kronene på. Med andre ord, dette her er et optimaliseringsproblem. For vi vil altså utnytte våre begrensede ressurser, for det er jo ikke all verden med penger vi fikk da. Vi skal utnytte våre begrensede ressurser, slik at vi får maks nytte den helgen vi er på vakt. Så vi skal optimalisere de begrensede ressursene vi har, og finne ut hvor mange liter bensin må vi kjøpe, og hvor mange pølsemenyer skal vi kjøpe for å få mest mulig nytte den helgen. Så la oss se på oppgaven. Og der ser du jo da hvordan jeg har skrevet ned hva X og Y er. X er antall liter bensin, og Y er antall pølsemenyer. Det er gode 1 og gode 2. Så det skal vi nå bruke. Og da var, skal vi se på oppgavene, og skal vi gjøre på, skal vi prøve å gjøre flere oppgaver samtidig. Oppgave A. Gjør om ulikheten til likhet i budsjettlinjen, og vis at den kan skrives på formen som gitt i figuren her. Nei, gitt på her nå. På denne formen. Altså, vi skal omgjøre likhet til ulikhet. Hva det betyr, da har vi vært borte i det før. Det betyr at vi tar det som gitt at vi skal bruke opp alle pengene våre. Så da blir ting mye enklere, for ulikhet er vanskelig å løse. Faktisk mye vanskeligere enn likheter. Særlig for en datamaskin er jo slitt mye mer med ulikheter enn likheter. Så da gjør vi det enkelt for oss. Vi bare gjør ulikhetene om til likhet, og det betyr i praksis at vi bruker opp alle 1200 kroner. For det har vi jo lov til.
Og så skal vi vise dette der, og så skal vi finne den optimale x-en og y-en. Finne hvor mange pølsemenyer og hvor mange liter bensin skal vi kjøpe for å få mest mulig nytte og utnytte de 1200 kronene på best mulig måte. Oppgave A. Løsning. Oppgave A. Gjør om ulikheten til likhet, den der. Og løs. Ok, men skal vi gjøre det da? Px gange x pluss py gange y er lik Marius. Ja, men da tar vi alle y-ene på ene siden og alle x-ene på andre siden. Er dere enige i det? Enig? Ok, så da beholder vi en karen der. Han får være på en side, for der har vi y-en. Men den karen her, han vil vi ha over på andre siden for å få alle x-ene over dit. Så da gjør vi det da. Py gange y er lik Marius, og så blir det minus px gange x. Ok. Kommer ganske langt. Men vi vil ha y alene, så en karen der, den er, han er litt irriterende. Og hva gjør vi for å få vekk han? Deler på hva? Py-a. Og når vi deler på py på ene sida, hva må vi gjøre da? Og så gjør det på py på den sida. Og her ser du at det var litt slurvete, for her ser du at det er stor forskjell mellom denne, så vi vil ha flyttet likheten sånn, og den litt opp sånn. Da ser det her mye bedre ut. Ser du at det her er sånn noenlunde noe i hvert fall i samme, på samme nivå. En liten detalj som er viktig altså. Og er ikke helt i mål enda. Er jo ikke på samme form. Hvordan skal vi komme helt i mål da? Er det her en fellesnevner? Samme for hele dyret. Hva kan vi gjøre da? Dele brøken på hver enkelt av dem. Altså, py går på Mariusen, og py går også på den der x-en her. Om da gjør vi det da. Y er lik Marius delt på py minus px gange x delt på py. Er dette og dette det samme? Ja, det er det ja. Satt vi to strek under svaret. Hva slags ligning er dette her? Det ser så komplisert ut med mye px-er og py-er og mye forstyrrende element. Hva slags type ligning er den røde ligningen her? Hva slags type ligning er dette? Førstegradsligning, ja. Hvordan ser dere at det er førstegradsligning? For det står x opphøyd i. Første, ja. Det er på denne formen.
ser du at denne ligningen og denne ligningen så her på nøyaktig samme form. Ser dere det? For x-en der, og står bare x-en bare på et annet sted. Og hva er Bjørnar? Det er Marius delt på PI. Og hva er vår A? Minus PX på PI, ja. Så hva kan vi si om den linja her, sånn uten videre? Går den nedover eller oppover? Nedover, ja. Det er rett linje som går nedover. Det er helt rett. Og hvis vi nå bare setter inn tallet just for fun, så hva var M-en for noe? Så hvis vi setter inn da for tall. Tall. Og det har vi lov til nå, fordi at nå har vi først fått et uttrykk for det, og det er lov å sette inn tall helt til slutt. Og hvis vi gjør det, så får vi Y er lik. Hva er Marius? 1200 kroner. Det var det vi fikk den helga. Nok. Delt på PY, hva er det for noe da? 40 kroner, ja. Hva det var for noe da? Det var prisen på pølsemenyen. Minus, og hva er PX? 10 kroner literen. Det er 3, og så er det nok. Delt på liter. Gange x. Og så skal vi dele på PY som er 40 nok. Og x, hva det er for noe da? Det er antall liter. Slik at det blir liter der, og så en liter der, og så går den bort. Og så har vi en nok der, og så en nok der. Går den bort. Og så har vi en nok der, og så har vi en nok der. Hva er 1200 delt på 40? Ta frem kalkis alle sammen og regn. 1200 delt på 40. Det blir 1200 delt på 40. Er det riktig? Bra. Og 10 delt på 4 da, hva det blir? Eller ja, 10 delt på 40. En fjerdedel, ja. Skal vi skrive med desimaler, hva får vi da? 0,25, og x'en er bare det den er. Hva slags type ligning er dette? Lineær ligning, førstegradsligning, rett linje. Man ser da at dette og dette er det samme. Ser du det? Her er det bare med bokstaver, og vi kan sette inn hvilken pris som vi vil her. Her kan vi sette inn hvilken som helst pris, og hvilken som helst maksimumsbudsjett M. Men her satte vi inn våre tall, og da får vi dette her, 30 minus 0,25x. Så skal vi gjøre det tilsvarende for å nytte funksjonen neste gang. Og så skal jeg bare vise dere, for vi har ikke tid å gjøre noe mer nå, men jeg skal bare vise dere hva vi får da vi plotter denne her. Og vi plotter nyttefunksjonen for en gitt nytte, så får vi det her. Som sagt, jeg skal ikke gå i detaljene nå, for det rekker vi ikke, det skal vi gjøre neste gang. Men det vi gjør for, det er noe sånt. Og det her, jeg har lyst til å bare vise dere hvor vi skal komme hen til slutt. Så hvis vi går, alle sammen slår opp på side 123. Kan alle slå opp på side 123? Så får vi noe sånt på side 123. Og hvis vi slår opp på side 123, så ser vi da at den der røde linja der, den her, det er jo vår linje her som starter på, den starter på 30, og den går ned til 0 her. Så hvis vi er det punktet her, hva det betyr? Hvis vi da er x-en lik, hva for noe her nå? Og hva er y-en?
Så her er x'en lik 0 og y'en lik 0. Så vi kan være der, vi kan velge å bruke alle pengene på bensin. Vi kan bruke alle 1200 kronene på bensin. Da kjøper vi 120 liter bensin, og det er 10 kroner literen, det blir 1200 kroner. Og da har vi ikke en krone til pølse. Det kan vi gjøre hvis vi vil. Det er et mulig valg. Da bruker vi alle pengene på bensin og sultefôrer oss selv gjennom hele helga for å tjene mest mulig penger. Det behøver ikke å være nødvendigvis, men da bruker vi all penger på bensin. Det andre ekstremalpunktet, hva betyr det her da? Hva betyr 30? Hva er 30 for noe? Da er y'en hva for noe? Da er y'en 30, og hva er x'en da? Med andre ord, vi har kjøpt 0 liter bensin og 30 pølser på dyra. Og da tror jeg ikke vi kjeder vi ikke penger. Da foreslår jeg. Da har vi startet på det eksempelet her som er ganske komplisert, og vi skal fortsette med det neste gang. Da foreslår jeg det at neste time så blir jeg her sammen med dere, og faktisk et par studier her, så vi skal ha god kapasitet, så hjelper dere med øving 3. Så fortsetter vi med dette her på tirsdag.